5, 4, 3, 2, 1. Kort 4, høyre 50. 6, venstre. Nyper 4. Krøn 150. 3, venstre 30. 3, venstre her. 5, høyre 100. 5, høyre 50. Bru 60. 6, venstre halvlang over lang krøn. Mot dæven. 180. 3, høyre. 3, høyre i bånd her. Til en 3, venstre. 10. Denne nyper. Bare her kan du rulle, da. 3, høyre. 4, høyre. 5, venstre. 200. Liten krøn. 60. 4, høyre. 80. 4, høyre her. 3, venstre. 120. Varning. Varning. 4, høyre. Til 1, høyre i veidele. Her borte går det til en 1, høyre i veidele. 250. Hva skjedde der? Vet ikke. Faen. Faen i helvete! Faen! Har vi ikke gir? Vi har ikke framhjulsdrift. Jeg tror hjulet datt, da. Hjulet datt, da? Ja.